løper middag i dag? Da blir det en skikkelig burger. Ja. Med masse rart som ikke helt vet hva. Nei, det er spennende. Ja. Da tusler vi videre oppover. Da har vi vært på Bragdøya noen dager, og vi har ligget i Kristiansand en natt for å få fylt opp med litt mat og ting og dang. Det som veldig greit her nå, som vi har fått testet ut etter hvert, det jo da hvordan det nye strømopplegget vårt og sånt fungerer. Vi har jo vært litt spent på, og det viser seg det at det fungerer egentlig over all forventning. Så vi går ikke tomme for strøm. Da skal vi ligge veldig lenge. Og det vi har finnet ut nå, det at vi kan ligge rundt 10 dager med kjøleboks og alt på, uten at vi går tomme for strøm her da. Så vi trenger egentlig ikke inn for å lade så veldig ofte, men det andre ting som gjør at vi må inn litt av og til da, for å få fylt opp både vann og mat, selvfølgelig. Men uansett, nå tusler vi utover fra Kristiansand, og så skal vi bevege oss rolig opp mot Blindveia, tenkte vi. Og kanskje da finne en liten uthavn da inne i Blindveia. Vi har satt oss et mål for dagen, så skal vi se om at vi kommer oss dit og hvordan det der. Hvis ikke, så tar vi rett og slett Lillesand igjen. Vi blir forbikjørt av en ubåt. Det veldig spesielt. En tysk sådan. Så det mye tyske båtturister i Norge for tida. Fredelig mot dette her. Det går sånn innimellom, sånn som vi gjør nå. Og ikke gå for motor, men seiler, så det blir litt mer oppmerksom på ting som skjer på land, da. Og en hører fuglene på land, og en ser, hører alle lydene. Og det ting som ikke kan få på seg når en bruker motor. Så da veldig målet. Pannekakestekking! Hva tenker jeg? Ready for action? Ja. En liten supptur? Ja. Har du sjanken på et bad, mor? Jeg er litt kaldt, men nå jeg varm etter pannetøkker. Ja. Oh. Oi! Oi! Det er kaldt, ja! Det er kjølig! Dette er vel en av de mest fredelige morgenene vi har hatt. Det er helt blikk stille. Ja.
Vi I en plass nødvendig til Blindveia. Ja, heter, det en sidearm som heter ja. Gittkilen. Ja, heter det Gittkilen? Heter det Gittkilen? Eller? Det ikke så godt å vette. Men det står Gittkilen I alle fall på kartet. Mm. Og for oss som ikke herfra, så det vel det det heter da. Heter det vel Gittkilen, tenker jeg. ja. Men en fantastisk morgen. Det godt og varmt, og Tone hadde til og med et bad her I går, så... Nå begynner det å nærme seg sommeren for alvor. Det gjør det. Mm. Skal vi kose oss med litt kaffe her, og så skal vi sakte tråkle oss videre. Ja, vi seiler så sakte vi kan, som Odd Børresen sier. Ja, det gjør vi.